I denne gjennomgangen skal vi vise hvordan vi kan sette sammen to bilder til en bildemontasje. Vi har et landskapsbilde med gress i forgrunnen, og et bilde av et rart gammelt hus der plasseringen av døra og trappa var et kompromiss som gjorde det ubrukelig for begge beboerne. Nå vil vi klippe ut huset og plassere det i landskapet. Vi skal jobbe på en ikke-destruktiv måte, slik at vi aldri sletter informasjonen fra bildet. Vi bare skjuler det. Vi åpner bildene i et bilderedigeringsprogram. De havner da i hver sin fane. Vi skal jobbe videre med landskapsbilder og lagre dette i programmet sitt arbeidsformat, som kan ta vare på mer informasjon enn det vi finner i et utkjøringsformat. Vi ser at programmet vårt har verktøy samlet i en kolonne til venstre. I dette eksempelet er det penselverktøyet som skal brukes. Til høyre finner vi et vindu med informasjon om lag, og i bunnen av dette finner vi knapper for justeringslag og maske. Vi kopierer bildet av huset og limer det inn i landskapsbildet. Det får da et eget lag. Vi velger huset sitt lag og klikker på knappen for maskelag. Deretter velger vi penselen og tegner med sort forgrunnsfarge for å fjerne det vi ikke vil ha med. Vi starter med gråmaskering med stor penselstørrelse. Vi starter ytterst og arbeider oss innover mot kanten på det vi skal maskere ut. Vi trenger ikke være redde for å ødelegge noe, for alt kan hentes tilbake når vi jobber i maskelag. Vi ser at litt av pipa har blitt slettet. Da velger vi hvit pensel ved å bytte om forgrunns- og bakgrunnsfarge. Når vi tegner med hvitt i maskelaget, henter vi fram det vi tidligere har maskert bort. For å jobbe med detaljene forstørrer vi bildet og velger mindre penselstørrelse. Her må vi jobbe aktivt med navigasjonsverktøyene, og det er en stor fordel å bruke hurtigtaster for å veksle mellom flytting, zoom, valg og penselstørrelse, og veksling mellom forgrunns- og bakgrunnsfarge. Når vi zoomer godt inn i bildet, ser vi pikslene som bildet består av. Pikseltettheten bestemmer den tekniske kvaliteten på bildemontasjen vår. I dette eksempelet har vi oppløsning nok til å fylle en 4K-skjerm i høyden. Men hvis det skulle skrives ut, ville det ikke ha kvalitet til å fylle mer enn et liggende A4-ark. Når vi er ferdig med maskeringen, forminsker vi huset og plasserer det der vi vil ha det i landskapet. Til slutt kan det være greit å lagre en kopi i utkjøringsformat, f.eks. JPG med middels komprimering. Vi kan justere pikseltettheten i bildet vårt, men det gjør man først og fremst for å redusere kvaliteten, f.eks. for at bildet skal bli raskere å laste over internett.